Da har vi vært så heldige og fått inn tre unge karer fra Rottaugen ungdomsskole, som har en idé til en ny serie som de har lyst til å presentere for oss i dag. Ja, gutta, jeg tenker bare dere tar ordet, ja. Hei! Tusen takk for at vi fikk komme. Det setter vi veldig pris på. Vi synes jo dere i P3 har vært veldig flinke til å lage serier hvor kroppspositivitet er fokus. Men vi føler det er en gruppe som enda ikke har blitt hørt. Så med denne serien ønsker vi å rette fokuset på oss, pubertale tenåringsgutter. For alle mennesker er vakre! Thomas, du er så stygg! Sånn kan jeg stå i speilet og snakke til meg selv. Men hvorfor er det sånn at jeg skal føle meg stygg? Bare fordi jeg har et litt stort adamseple, så går det veldig opp og ned når jeg snakker. Hvorfor skal jeg føle meg stygg? Bare fordi nesen og ørene mine vokser litt fortere enn hodet mitt. Og bare fordi halsen min er lang, hodet mitt er lite, jeg har lange bein, og overkroppen min ikke har vokst i det hele tatt, så skal jeg føle meg stygg. Det er på tide at vi pubertale tenåringsgutter tar et oppgjør med oss selv, og innser hvor vakre og unike vi er. Vi skal ikke måtte forandre på noe. Kanskje håret mitt er litt fettete, og barten er ikke mye å skryte av. Men jeg har masse kjønnshår, mer enn pappa, og det kan jeg være stolt av. Før følte jeg at jeg måtte dekke meg til. Men nå digger jeg den kvisete ryggen min. Det er som å ha et stjernekart lagd av puss, som viser meg veien til å elske meg selv. Jeg har min helt egen lukt. Og det er din lukt. Ja, og dette er din lukt. Ja. Oi, hva skjer nå? Oi. Vi er pubertale tenåringsgutter, og vi er vakker. Hva sier dere, gutta? Du er vakker. Du er vakker. Og du er vakker. Du er vakker. Du er vakker. Og du er vakker. Så hva sier dere? Er dere med? Jeg vil kjøre på med det.